Hei og velkommen til en ny vlogg. Jeg må egentlig skynde meg litt fordi at det står en taxi utenfor oss og venter. Vi skal til togstasjonen, siden vi har leid en hytte på Geilo med noen venner. De som vi var med på nyttårsaften, og så et vennepar til, har leid en hytte på Geilo sammen. Så i dag er det skjærtorsdag. De reiste på Geilo i går, og vi har leid hytten helt til mandag. Det kan hende vi reiser hjem søndag. Vi får se hvordan det blir. Så vi skal være der nå i påskehelgen og bare kose oss og sikkert drikke litt. Lage god mat. Jeg vet at de står på ski i dag. Vi har faktisk ikke med ski, noe som er litt dumt. Men når vi har kun to dager, så tror jeg ikke det blir så mye tid til å stå på ski. Emil holder på å ta ut tingene av leiligheten, så jeg må egentlig bare skynde meg og så ta på meg sko og jakke. Og så håper jeg at jeg får vlogget litt de neste dagene, siden jeg lovet at jeg skulle vlogge nå i påsken. Og det blir nok sikkert kjempesjekt. Det er bare når ting ikke er sånn som det skal. Her på hjemmefronten, jeg er i kjempedårlig humør, og ting er egentlig litt dritt, så frister ikke det så mye å vlogge når jeg først skal noe, men jeg skal gjøre det likevel. Så nå skal jeg prøve å være positiv fra nå av. Og så håper jeg at vi rekker toget, fordi hvis vi ikke rekker toget, da er jeg ikke positiv, så nå må jeg kjappe meg ut. Nå har vi endelig kommet oss for toget. Prøv å snakke litt stille, siden det var helt stappfullt tog. Så nå skal jeg egentlig bare sitte og redigere en liten vlogg mens vi er på toget. Jeg gleder meg til å se hytten i hvert fall. Tror han er veldig fin. Vi leide den på Airbnb. Den så kjempefin ut. Tror også at den lå veldig sentralt. Jeg tror han lå på skikket. Eller noe. Du er helt mørk på. Når jeg spiser quick lunch, så må jeg alltid gjøre sånn. Begge sidene. Så tar jeg kantene. Og etter jeg har tatt kantene, så pleier jeg å dele den, så kan jeg spise. Jeg klarte å knekke den et uheld, nå blir det ikke det samme. Emil sitter og laster ned Pokémon på PC-en. Nå har vi ankommet hytten, og det var så fint her. Her er det noen som har hatt forspill, ser det ut som. Men selve hytten eller leiligheten ser jo bare helt nydelig ut. Så fin utsikt også når det skal være fint vær og sånn i morgen. Så da må meg og Emil egentlig bare finne rommet vårt. Soverommene, de så egentlig helt like ut, så her skal meg og Emil sove, utenom det ene rommet der, med seng og fin utsikt. Men greit at alle de andre rommene var så like da. Let's go downstairs! Her må vi ligge drikken vår. Her er det noen som er klar til påske i hvert fall. Å fy faen. Det er litt plass til vår drikke der nede da, Emil. Oi, hva har de lagd? Jeg har lagt en drink. Ja. Selfie i hvert eneste speil vi går forbi. Emil sjekker ut kvisen som han har i nakken. Ja, du har en stor kvise der. Jeg får ta litt concealer på den. Jeg får kviser i ansiktet. Emil får kviser på nakken og på halsen. Jeg får en kviser. Du får litt rare steder, du. Jeg får kviser faen hvor faen som helst. Ja. Sånne jævla fucka steder. Men ikke i ansiktet. Snille venner har fylt opp kjøleskapet. Ser ut som vi skal ha tapas en dag og pizza en dag. Her var det mye godt. Her ser jeg også at Kristina har tatt med seg en diskolampe. Det blir faktisk ganske mye disco i rommet. Det blir sikkert enda bedre når det blir mørkt ute. Jeg har snakket veldig mye om huden min i de siste vloggene, men nå har jeg faktisk fått nok, altså. Nå tror jeg at jeg skal bestille meg en ny time på Volvat, fordi at den blir ikke bedre. Og jeg føler jeg er litt for voksen til å ha så masse sånn kviseproblem. Jeg må ta med jakken. Hentet meg en sider. De andre, de er godt i gang og full i gassen, har jeg sett på Snapchat. Akkurat nå så er de på en konsert, ikke postkjørbygget som jeg trodde de var på, men noe annet, jeg husker ikke helt navnet på de. Jeg tror det er noen som har sånn russesanger og sånn. I hvert fall, det slutter i hvert fall på bygget.
er det de som har domen, tror jeg. Og så er de på konsert med de, og så er de så på ski i dag, og de har jo drukket hele dagen. Så jeg er spent på å se hvordan det er når de kommer. Emil i dusjen, jeg får bare sitte og drikke litt. Og nyte litt tid. Før det blir fullt kjør de neste dagene. Vi skal opp tidlig i morgen på et sånt påskearrangement. Og da blir det sikkert drikke hele dagen. Så dette blir nok eneste kvelden som blir litt roligere for min og Emil sin del. Ikke for de i sted, de har jo drukket i sikkert 12 timer. Trodde jeg hadde mistet denne lipliner. Jeg var sykt sur på meg selv. Charlotte Tilbury Iconic Nude. Men jeg fant den i den skijakkelommen. Det er jo en sånn jakke som jeg ikke bruker i Bergen. Så jeg vet ikke helt hvorfor den lå akkurat der. Men wow, sykt fornøyd med denne hytten slash leilighet som ligger på Skikku, tror jeg. Vi fant den på Airbnb. Veldig grei. Veldig fin. Veldig moderne. Skulle gjerne hatt en sånn hytte som dette. Nå har jo mamma en hytte som også er dritfin, som jeg har så lyst til å reise på flere ganger. Der er jo det jacuzzi og alt, men den ligger liksom ikke rett i trekket. Vi ser liksom trekket herifra. Så det er jo egentlig en skam at vi ikke skal stå på ski når vi er her. Og at vi ikke kom i går egentlig, når vi hadde hytten fra i går. Men jeg synes det var viktig med litt familietid denne påsken også. Det var derfor vi ikke dro i går, fordi jeg hadde lyst til å være med mamma. Det var litt av grunnen til at jeg hadde en dårlig dag tidligere dag også, fordi at hun hadde ikke det så bra, og da har ikke jeg det så bra. Og derfor ville jeg være litt ekstra med hun i påsken. Jeg er jo egentlig vant til veldig sånn, hva skal jeg si, fest påsker. Det holder egentlig med 3 dager sånn som jeg får nå. Jeg skal ikke klage på det, men jeg begynner å bli litt sulten. Kanskje meg og Emil skal starte på maten til de kommer hjem. Vi handlet i hvert fall nok drikke før vi kom hit. Vi har jo en kartong med vin også. Sånne her synes jeg er veldig gøy da. Hater vanlige shots, men disse er faktisk ok. Her også. A few moments later. Første jeg gjør når jeg kommer hit, det er å søle sideren min som jeg skulle sitte og nyte. Aldri et sekund fred å få. Hvordan sølte du? Jeg sparket, ja. Så det var bare en side bak? Ja, det var min egen. Er det det som ligger på bakken her? Er det det som ligger her? Nei. Jeg gikk ut av rommet for å ikke få copyright music, fordi at jeg vil smake denne chili bearnaise-chipsen. Jeg har sett at den er ny, og jeg har hatt lyst til å smake den så lenge. Men det er så høy musikk der ute at jeg måtte bare smake her på do. Men det går fint fordi at jeg vlogger, så det er veldig gøy. Oi! Den var jo ikke sånn veldig sterk. Men man smaker bare ned igjen på slutten, vil jeg si. Men jeg synes den var veldig god. Wow! Denne var faktisk mye bedre enn jeg trodde. De andre forresten kom, så har vi egentlig bare kommet meg ut. Vi skal ha en musikk-quiz, tror jeg. Bare dropp mikrofonen. Nei. Dagens første nordisk quiz. Da har vi slått opp, spist frokost, ordnet oss. Jeg har tatt på meg klær og sminket meg. Emil holder på, og så gjør det seg klar her. Og nå har vi fått besøk av venninnen vår, Andrea, som jeg var med i Oslo. Og nå skal vi egentlig bare drikke litt, ha litt drikkeleker. Og så skal vi ut i den strålende solen, fordi det er så fint vær. Jeg tror ikke det er en eneste sky på himmelen. Så dette tror jeg blir en bra dag. Jeg hadde litt knekken fordi at vi ikke var med i går. Fordi at det så veldig gøy ut, men jeg tror vi tar det igjen i dag. Jeg tror det blir minst like gøy. Og i går så hadde vi egentlig en sånn quiz-kveld. Vi hadde masse quiz, Kahoot, man skulle lage en egen lek før vi kom. Noe meg og Emil hadde glemt, så det var jo litt dumt, men sånn er det bare. Så da var det noen som hadde en musikk-quiz og en Kahoot om oss som bor på hytten. Så det var faktisk veldig gøy. Så nå er vi klare på dagen! Jeg kan vise dagens outfit, selv om jeg tror jeg viste det i forrige vlogg. Her er på meg genseren jeg kjøpte i Oslo. Denne jakken. Allerede fått masse komplimenter for denne genseren, så jeg er veldig fornøyd, og jeg synes at den var verdt 2000 kroner. Jeg må stå rett bak meg. Og så har jeg bare... Hva? Så har du 2000 kroner.
Og så har jeg bare på meg en skibukse og en moonboots. Hadde egentlig tenkt til å ha på meg en hvit, hva heter det, langrenn. Ikke langrenn. Slalombukse, men jeg droppet det siden det er så stort og klumpet der. Hørte Victor om at det var visst svinkaldt ute, selv om det var sol. Så da tar jeg på meg denne hvite jakken også, i stedet for Bjørn Dæhlie langrennsjakken min. Hvis dere var veldig interessert i dagens outfit. Se på det nydelige været. Bra, Jenny! The wigwam! Swag, yo, motherfucker! Lagt ned deg. Faen, altså, det er litt risky å ta med dette her rundt omkring. Jeg har fått et hakk i linsen. Rise and shine! Shake it, shake it, shake it! Du tar den? Nei! Skal ikke du gjøre det med vindusviskeren? Den kommer til å sitte fast. Han blir ikke bare skuttet av. Jo, prøv å skuttet frem og tilbake. Du kan bruke den da. Tror kanskje jeg overvurderte meg selv litt og vlogging denne turen. Siden når vi først begynner å drikke og bli litt god i gassen, så glemmer jeg også å snakke til kamera. Men nå er det altså dagen etterpå. Vi gikk bort på et sånt afterski arrangement, og så gikk vi tilbake hit i hytten. Og så prøvde vi å gå på et sted som heter Holms, men det gikk ikke akkurat etter planen. Men nå er det dagen etterpå. Håper det blir en like gøy dag i dag. Vi hadde det så gøy i går. Det er i tillegg helt sinnssykt fint vær. Vi har egentlig surret hele morgenen og bare handlet. Vi sov litt lenge, spiste frokost, og nå er noen av oss, de står på langrenn. Klokken er i hvert fall sånn 2:30, så nå skal vi sitte oss litt ute i solen. Nyte en breezer, og så tar vi denne dagen egentlig litt som det kommer. Vi reiser jo hjem allerede i morgen. Tviler på at vi blir til mandag, selv om vi har hytten, men det er deilig også å komme hjem og ha en dag før alt åpner igjen. Emil er bak der, hvis dere ser han. Klar for dagen. Jeg har funnet meg en breezer, og skal sette meg ut med de andre jentene.
18 års aldersgrense på alkohol, ikke drikk alkohol. Ok. Der, ja. Var det bra? Nei, det var det, konge. Ja. Ledetrøyen! Hjemme fra Geilo. Vi brukte faktisk ganske lang tid hjem. Det tror det hadde skjedd en ulykke eller noe, fordi vi sto i stillestående kø i minst en time, og så var jo det selvfølgelig vanlig kø hjem fra Påskefjellet. Sånn er jo det alltid. Men vi kom oss hjem, og vi kom hjem til strålende fint vær. Nå har jeg vært hjemme i et par dager, og det føles ut som sommer. Jeg svetter i denne strikkegenseren. Vet ikke hvorfor jeg har den på meg, men det er så deilig at det er litt sommer og vår i luften. I hvert fall nå når påsken liksom er overstått. Det føler jeg nesten er sånn det siste ski-vintergreiene man gjør før det er vår. Men Geilo, folkens, det var så gøy. Angrer ikke et sekund på at vi dro opp dit. Vi koste oss. Fra vi våknet til vi la oss, det var så gøy faktisk. Og det var så fint vær, vi møtte masse kjentfolk, vi spiste masse god mat, og vi hadde spill og leker, og det var bare så gøy. Det er lenge siden jeg har hatt det så gøy. Vi har allerede begynt å snakke om tur nummer to. Forhåpentligvis til Alpene, der har jo jeg aldri vært før. Jeg vet egentlig ikke hva jeg skal gjøre i Alpene, siden jeg ikke er superfan av å stå på ski. Men jeg tror jeg hadde kost meg uansett. Prøver også å få med meg en til venn, som kanskje ikke er så glad i å stå på ski. Sånn at vi kan være sammen. Men hvis gjengen vi var med nå skal til Alpene, så tror ikke jeg at jeg kommer til å klare å sitte hjemme hvertfall. Jeg vet liksom ikke helt hva som skjedde med meg og ski. Jeg hadde bare så mange år pause, og når jeg kom tilbake da, så var det bare ikke det samme som når jeg var liten. Men vi var en så fin og gøy gjeng på Geilo, og vi finner jo på en del ting her i Bergen også. Noe jeg synes er kjempekjekt. Så jeg hadde i hvert fall en veldig fin påske. Men nå er jeg klar for sommer. Håper i hvert fall at dere likte denne vloggen, og at det ikke ble for mye fyll. Når man først begynner å drikke, så er det veldig lett å glemme kamera, eller jeg filmet overraskende mye. Men man snakker jo ikke til kamera, da blir det veldig mye musikk og meningsløse ting. Men jeg hadde det i hvert fall veldig gøy, og jeg er glad for at jeg tok med kamera og vlogget. Jeg har jo vært mest i Hemsedal i påsken, men jeg tror faktisk det blir Geilo fra noe. Det var minst like gøy. Men jeg avslutter vloggen her. Jeg blir veldig glad hvis dere trykker tommel opp, abonnerer på kanalen min og gjerne legger igjen en kommentar. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!